TV Valnesfjord var til stede på EU-avstemninga på Samfunnshuset nå på søndag. Hvordan du har nå stemt på folkeavstemninga, og du har gjort det riktige valget, går ut ifra? Ja, det regner jeg med. Ja. Du var med også i 72 og stemte? Det husker jeg ikke om jeg, det kan ikke minnes om at... Så du minnes ikke om, du kan ikke si om du har forandret... Nei, det har jeg i hvert fall ikke. Jeg har ikke forandret synspunkt. Var ikke det? Nei. Men, takk. Olaf Hovland, du har sittet i stemmestyret i mange, mange år. Ja, tida går jo. Det var i 81 var første gang jeg var i stemmestyret. Da kom vi inn, nå er det vel ferdig, og jeg vi kom inn samtidig. Og siden har vi vel vært av hver avstemning, ja. Kan du si noe om oppmøtet på det her valget i forhold til hvordan det har vært på tidligere søndagsvalg? Ja, det er ikke annet enn at det kan se ut som at det er noenlunde det samme. Det er litt vanskelig i og med at det er søndag etter første dagen, og vi har vel ligget på i nærheten av 30%, mellom 25% og 30% første dagen. Ellers er det jo frammøte totalt, det har brukt, og så ligger mellom 60% og 70%. Vi har vel ikke vært så høyt som 80, men jeg synes vi, jeg huser at vi hadde 78 et år som det høyeste, det jeg kan huske i disse årene. Så du på nåværende tidspunkt, det er jo tidlig i valget enda, det er jo også i morgen, så du kan vanskelig også si noe, spå noe om oppmøteresultatet i år da, skjønner jeg. Vi har vel enda noen timer igjen her, og det er ikke sagt at vi kommer til å passere 30% i dag, men det er jo antagelig utsikter. Vi har ikke nådd 20 enda, men det nærmer seg fort nå. Ja, vi skal ikke forstyrre. Thank you.